Da skal vi se på spørsmålstypen «Who will win?» I Mentimeter. Jeg går ned til høyre og velger valget «Who will win?». Og her har vi rett og slett en spørsmålstype for å avdekke en vinner, eller rett og slett en avstemning blant et publikum for å finne ut hva som mest populært. Da har jeg skrevet inn spørsmålet «Hva tenker du om SRS nå?» Og så har jeg skrevet inn spørsmålsalternativene «Bruke mer», «Bruke mindre», «Vet ikke». Husk på at du må hake vekk tomme linjer hvis du for eksempel bare skal ha to spørsmål. Ok, da starter jeg presentasjonen oppe til høyre for å finne hva mitt publikum vil kåre som vinner i dette spørsmålet om SRS. Jeg ser nå nede til høyre at fem personer har svart, og her det sånn at vi kårer ikke vinneren, får ikke svaret før jeg trykker enter. Så trommevirvel, her trykker jeg på enter, her skal vi se hvem som blir vinneren. Og vinneren bruke mer, så flertallet mener at vi kanskje skal ta i bruk litt mer studentresponssystemer i undervisningen vår.